Ja, president, etter først å ha tillatt poker og åpnet for nye lotterier, så innså regjeringen at man trenger en ny stortingsmelding, og det er viktig. Men jeg blir ikke særlig beroliget av de veldig nølende svarene som ministeren gir i dag, på at man følger saken dag for dag, når det ikke kan nevnes et eneste tiltak som man eventuelt kunne sette i gang, fordi spilleavhengighet er ikke et problem som er ute av verden. Det er der, og det er stort. Og de utenlandske selskapene bidrar i veldig stor grad til dette. Når jeg da leser uttalelser, for eksempel fra Høyre om saken, fra representanten Løvås i Høyre, som sier at et av de tingene regjeringen ser på, er om man kan hente skatteinntekter hjem fra disse selskapene til Norge, så kan jo det være en bra ting for finansiering av idretten, men det demper neppe problemet med spilleavhengighet å tillate mer av dette. Så president, er det virkelig noe som regjeringen ser som en løsning på spilleavhengighet? Linda Hofstad Helleland, vær så god. President, jeg registrerer at nok en gang så er Karin Andersen veldig bekymret. Og da må jeg berolige representanten Andersen med at det trenger ikke å være. Så vidt jeg vet, så går antall spilleavhengige kraftig ned, eller det går i hvert fall ned. Det har aldri vært så god oppfølging fra Norsk Tipping sitt tid, gjennom PlayScan, gjennom direkte kontakt og oppfølging, gjennom at du hele tiden får en vurdering av hvor mye du spiller, og beveger deg du opp mot rødt, så går alarmen og du blir kontaktet. Så det er en gledelig utvikling som jeg er glad for at Norsk Tipping lykkes med. Så ser vi også at spillere som går til utlandet for å spille, nå ikke er så stor, fordi at det er attraktive spill hos Norsk Tipping. Så det gjør at jeg følger situasjonen, men det er ikke noe akutt behov for å gripe inn og endre på den praksisen.